I biografien din om Nordahl Grieg skrev du at han på en måte var en mann som var på reise hele livet, og det har du vel ikke ment bare i overført tyden. Var han på reisefot for det meste? Ja, han var det i bokstavlig forstand, fra, i alle fall fra han var en 21 år gammel, så reiste han først til Europa, til Kina. Da han var 24 år gammel, så reiste han til Sovjetunionen, så var han i England. Han var uavlatelig på reise, og så vidt jeg kunne finne ut, så var det bare et halvt år, eller vel, det Nordahl Grieg. I sin voksne tid hadde fast adresse, da bodde han på hybel i Bygdøy Allé i Oslo i en kortere periode. For øvrig så for han fra stat til stat. Han var i Spania under borgerkrigen, og han var i England, han var i Amerika. Han fant seg aldri helt til rette her i landet, får vi vel også si, og han fant seg ikke til rette i Oslo. Flakka han, var han også på reise politisk? Ja, det var han. Nordahl Grieg var en mann som på en måte gikk, altså, dro temmelig langt i også politisk forstand. Altså, den unge Nordahl Grieg var ingen radikalsosialist. Nordahl Grieg var en nasjonalt innstilt, noe patosfylt lyriker som slett ikke hadde klare politiske oppfatninger før han da kom til Sovjetunionen i 1934 og ble overtydd av det som han så der, eller kom til å tro voldsomt på det som det sosiale eksperimentet som han så der. Og det var på en måte et dramatisk brott som skjedde i og med at han kom til Sovjetunionen. Og det var jo derfor folk mistenkte han for ikke være god nordmann også, naturligvis, at han kanskje hadde glemt sin ungdoms fedrelandsideal, men så visste det at de lå naturligvis i botten hele tiden, og at han prøvde å sammenligne det som man kan kalle patriotisme med en radikalsosialistisk innstilling.